glede deg til det som skal skje? Er det noen som... Er det noen som vet? Det er liksom OneUp allerede som jeg mer skal enn deg. Ja, men er det noen som i det hele tatt vet at du skal være med? Nei. Det ser litt ut som månen.